Jeg heter Silje Hansen, og med meg har jeg Vindy, Liz og Bea. Jeg har drevet med agility i over 10 år, og nå konkurrerer jeg med Vindy og Bea i samme klasse. Og for første gang i min agility-karriere skulle jeg konkurrere med 2 hunder i samme klasse. Og dette betyr faktisk også at jeg konkurrerer mot meg selv. I Agnos-appen er det lett å strukturere treningen og få god oversikt over hundenes svake og sterke sider. Et av mine store mål denne sesongen her var å stille både Vindy og Bea til landslagsuttaket, og forhåpentligvis få en plass på landslaget. Men frem til landslagsuttaket måtte jeg finne hundenes svake og sterke sider, og da selvfølgelig gjøre disse sidene bedre. I Agnos-appen kunne jeg legge inn treningsoversikt for hver av hundene, og se hva jeg måtte fokusere på før landslagsuttaket. For Vindys del valgte jeg å fokusere mest på slalom, stige og vippa. Og for Bea så måtte jeg trene veldig mye på stigen, for det er ikke alltid like lett å gå ned i riktig posisjon på stigen. Det gikk faktisk så langt at jeg også måtte begynne å trene på konkurranse. Men det kaller jeg bare investering for fremtiden. For det her var en prosess som startet allerede i januar. Det jeg liker best med Agnos-appen er alt man kan kartlegge på ett og samme sted. Alt fra trening til konkurranse, og det beste av alt, se sammenhengen mellom trening og konkurranse. Det var dette som var løsningen for å gjøre meg og mine hunder klare til landslagsuttaket. Og derfor anbefaler jeg appen til alle som vil få bedre oversikt over egen trening, og som vil nå sine mål. Og enten om de er store eller om de er små, men det handler også om prosessen for å komme fram til deres mål. Jeg vil også kunne fortelle dere at det er bare å følge med i appen, for det er mer å hente i Agnos-appen, og den er under utvikling hele tiden. Så jeg kan vel kanskje takke Agnos for at de hjalp meg med å nå målet om å få begge hundene på landslaget, og dermed også få representere begge hundene mine for det norske agility-landslaget. Yeah! Yes!